og har skrevet både om Kierkegaard og om Ibsen. Og det, du skal tale om i dag, det er altså, relationen Ibsen kontra Pompidou. Ja, Ibsen og Pompidou del 1. Fordi jeg har da bare klart å lese meg fram til 1896, sånn at jeg ser vel ut av det som har skjedd på konferansen hittil, at Lykke Per og de senere verkene kan være aktuelle for en sammenligning, men jeg begynte med begynnelsen, og da kommer jeg ikke lenger enn til og med Høysang, men jeg har ikke endelig lest alt fra 1891 og FIS og til 1896. Så det er den begrensningen. Så er det en handout som jeg håper jeg har fått på 4 sider. Det har vært kommentert dette forholdet Ibsen-Pompidou noen ganger på konferansen, og jeg har ikke sagt noe til det. Det har vært trukket paralleller. Anke Gemsø snakket om forestillingen av mennesket som sådan, som forfallet, og nevnte da Ibsens diktum, sentens en torpedo under arken, der Pompidou snakker om at det har gått lyrikk i mennesket som en svamp i et hus. Det har gått lyrikk i mennesket som en svamp i et hus. Et annet sted så har man da diskutert om Pompidou er dramatiker eller ikke. Han er dårlig til å lage replikker, men allikevel så har noen på konferansen sett at det ligger en dramatiker i fundamentet hos Pompidou. Uten å egentlig forklare hva det fundamentet skulle bestå i. Og så har det også vært fremmet at Pompidou leste tidlig Ibsen, og vil inntrengende følge Ibsen. Det er noe av det som har vært oppe. Også at Pompidou og Ibsen er enige om at demokrati er ikke bra. De får ikke et eneste godt ord, hverken hos Pompidou eller Ibsen. Det er en av de påstandene. Jeg har lest det som er utgitt av brev fram til 1896, og der finner jeg ikke en eneste positiv uttalelse om Ibsen fra Pompidou. Og jeg har sitert da fra brev til Edvard Brandes, det første der på side 1 i handouten, fra 1894. Og der vil han bort fra den ibsenske lærediktning. Og hvis man da følger Ibsen, så blir resultatet at det er seminaristene som i publikums øye beskriver de beste bøkene. Så Ibsen er ikke bra som estetisk ideal. Og enda hardere er han i Berlin 3 år før til Georg Brandes. Der går det jo egentlig mer på Ibsen som person, at Ibsen ikke engasjerer seg i noen saker. Han skriver ikke i avis. Han burde heller skrevet en avisartikkel til støtte for Ernst Brandes og denne blasfemisaken i børstidene, enn å skrive Hedda Gabler. Så det er den avgjørende innvendingen mot Ibsen der. Han kryper i stedet i et musehull. Det er et par trykk for deg. Men når de få europæere, der endelig vinner ære og uavhengighet, kryper i et musehull og rolig ser på at deres forbundsfeller plukkes, kan man ikke undre seg over nederlaget. Det hadde vært mer verdt om Ibsen i stedet for at utgive Hedda Gabler hadde skrevet blott 10 linjer i en avis, hvori han trådte i skranken for en eller annen sak, som for eksempel deres broders blasfemisak, eller deres egen hedersgave. Og så er det endelig da 2 anmeldelser av oppsetninger av Ibsen som han ser i Berlin i omtrent samtidig. Jeg har sitert begynnelsen fra den første, som er publisert i Børstidene 15.2.1951. Og der går det heller ikke, så får ikke Ibsen mye skryt. Tvert imot så er vel hele skildringen myntet på å fremstille Ibsen som en jålebok, og som da vil ha applaus, og som fremtrer som en konge, og lar seg rope inn etter forestillingen for mange ganger. Og det er i en underlig pragmatisk inkonsistens med da hans menneskeforakt og hans diktum om minoriteten og de har rett. Det gjør et underlig inntrykk at se den gamle enebord av menneskeforakter således gang efter gang blir trukket frem av kronisten av 2 fyldige skuespillerinner for bukkene at mottager den kompakte majoritets hyllest, til det tør vel formodes at han ved denne leilighet ikke tilkjente den hyssende minoritet rett.
og det går i samme stil i tre spalter. Mens derimot Ibsen, som da har bare uttalt seg om Pontoppidan en gang før, i brev, han er jo riktig hyggelig og generøs, og sier at likevel synes jeg var ordentlig godt om Henrik Pontoppidans landsbybilder. Av denne forfatter har jeg helt intet lest, men jeg ikke i tvil om at han har en smule litterær fremtid i vente. Jeg forutsetter at han enda er en normal. Nå er jo ikke det hele bildet, fordi dette brevet da til forleggeren Heger fra 1884, det hadde ikke Pontoppidan lest, da han kunne ha truffet Ibsen på en tilstilling. Men han skriver da til Hegel at det hadde vært fint å få lest Ibsens bedømmelse av hans verk, men sådan manns dom var jo nok verdt å legge seg på sinne. Men da har han også fått skryt. Så det er det jeg kan finne, og det er jo ikke noen direkte henvisninger til Ibsen i noe verk som jeg har lest fram til 1996. Det er Emanuel Hansted, liker godt den nyere norske litteratur, fordi den er mer jordnær og passer hans bonde utopiske pretensjoner, men det nevnes ikke noen navn. Så det er det, men jeg tror vel også at han har brukt Brand som forelegg, altså denne scenen med sønnen som dør, guttens død. For hos Kirkegård så dør jo også Abraham, eller han skal i hvert fall offres på Isaks alter, selv om det da ikke skjer. Men det er ikke noen lege til stede der, og det er det jo hos Ibsen. Sånn at Brand vil heller ikke ha noen legehjelp til sønnen, og der, det har han jo felles med Emanuel Hansted allerede i første bind fra 1951. Sånn at der hadde han ikke trengt å lese Kirkegård om igjen. Men det jeg skal begrense meg til, og kalle en hypotese da, denne negative holdningen til Ibsen, det er jo en god del litteraturteori som har mistenkeliggjort den type, skal vi si, ganske lettvinte avfeielser, og se i det desto større avhengighet. Og man kunne jo formode da at det er en slags anxiety og influence ut og går her. Og det kunne man undersøke på mange måter. Jeg har valgt da en meget snever, tematisk innfallsvinkel, nemlig erindringsproblemet, som jeg har da plukket ut en del fra disse fire jeg-romanene, eller det er bare tre jeg har tatt sitatet fra 90-tallet. Og så skal jeg se hvordan det forholder seg til det Ibsen sier om erindring. Og det er jo klart at Ibsen har utgangspunkt i Kirkegård, Kirkegårds erindringsbegrep. Og Kirkegård skiller jo ikke egentlig mellom hukommelse og erindring før i 1845. Han har ikke det skillet enten eller, og han har det ikke før, så vidt jeg vet. Så det kan nok skyldes at Kirkegård leste Aristoteles selv. Og Aristoteles har som bekjent en liten avhandling da, som heter Peri Mneme Kai Anamnesis, eller noe sånt. Og der er det et slags skille mellom utformelse og erindring. Men han kunne også ha funnet det skille hos Nils Treschow, antropologi fra 1803. Han kunne ha funnet det i Sigbergs psykologi fra 1819, eller han kunne ha funnet det i Münsters psykologi fra 1830. Sånn at det er et distinksjon mellom utformelse og erindring, men det nye som Kirkegård gjør, det er jo at han skiller radikalt mellom hukommelse og erindring. Så at hukommelse for de fleste før ham, det er jo da et uvilkårlig minne, noe som plutselig dukker opp på bevisstheten, mens erindring er vilkårlig. Og det som skjer med Kirkegård er at erindringen blir mer vilkårlig, den blir mer refleksiv, og den blir mye mer koblet til fantasi og diktning enn det den er i dansk psykologi, eller dansk-norsk psykologi, før 1840-tallet. Så det er, og det er der Ibsen begynner. Ibsen begynner med erindringslyrikk, hvor han da velger erindringen om natten og melankolien til fordel for dagen og borgerne og så videre. Og der, så det er en subjektivistisk erindringsbegrep,
Jeg tror at noe av likheten mellom von Toppedal og Ibsen, det er jo da at begge bruker det å se noe for sitt eget indre øye, som på en teaterscene, gjennomfør da dobbelt betydningen av forestilling, både som teaterforestilling og som noe som man ser for seg, noe som man stiller foran seg. Det tror jeg en betydning som både von Toppedal og Ibsen da har felles. Men det er mange forskjeller. Jeg tror videre at denne erindringen blir ikke bare subjektiv, sånn som den er hos Kirkegaard. Hos Kirkegaard så er jo erindringen en flukt fra spissborgerne, den dagligdagse verden, og da kan man skape sin egen idealitet, man kan dekantere den grumsete virkeligheten og skape noe skjønt og fint, og man kan rense erfaringen og fortiden for alt pinlig, og man kan oppnå da gjennom å repetere erindringen mange ganger, så kan man så å si memorere og forfalske fremfor alt sin egen fortid, sånn at man blir herre i sitt eget mentale teater. Det er hovedpoenget i Kirkegaards erindringsbegrep. Og det er jo ikke rart da, når man begynner slik, og systematisk lyve og dikte til på hukommelsen, at det kan bli et problem igjen hvordan denne erindringen skal gjentas, som er hovedpoenget i første del av gjentagelsen. Når det da opplevelsen er dekantert og diktet om og sånn, så skjønner jo alle at en fiktiv opplevelse, hvor det meste er kuttet vekk, da blir det problematisk å gjeninsette eller gjenta den i virkeligheten. Og vanskeligere er ikke det hvis man da kutter ut dette begrepet om evighet som skal ligge i en slik idealisering. Og det opererer jo heldigvis ikke på Toppedal med. Det ser jeg som en stort fremskritt i forhold til Kirkegaard. Og jeg tror at denne erindringen, den blir heldigvis ikke bare subjektiv hos Ibsen, men han begynner ganske tidlig å gjøre det til basis for historisk diktning. Jeg har tatt med deg på side 4 et lite dikt fra 1851, altså bare et par strofer der, hvor han dikter om Akershus festning. Og da ser man at der er erindringsprosessen blitt projisert inn i en historisk bygning som drømmer om seg selv. Hør dens barndomssange, som den aldri kan få glemme. Akershus, den gamle Jeppe, står der visst i sterke drømme. Moske glider han med lette åreslag på minnets strømme. Og da klarer på en måte Ibsen også å komme bort fra en litt sånn navlebeskuende erindring av egne opplevelser, til å så personifisere bygninger, geografi, historie og natur også, sånn at det da forteller en slags allmenn eller kollektiv historie. Og noe av det så finner man jo også hos von Toppedal. Og det skal jeg prøve å vise. Og det er litt mysteriøst da, hvordan disse overgangene skjer. Jeg hadde tenkt en litt skjev inngang her, det er også å begynne med begynnelsen. Og det er jo da von Toppedals debut 18. september 1801 med denne novellen Et endelikt i Ule og Hjemme. Og der, det er jo en, på den ene siden en slags naturalistisk elendighetsbeskrivelse, men samtidig dypt avhengig av et klassisk romantisk vokabular. Og når han da skildrer denne hesten, Stjerne, i sin første publiserte novelle, så benytter han seg jo av personifikasjon. Denne hesten, den har jo menneskelige egenskaper. Citat. Men aldeles sikker var den på at Gud og Herre roste den smukke skabellon og dyrige levnet. Tiden nytter ikke at nekte at gamle Stjerne jo bare ble litt forfengelig på sine gamle dager, men når den nu visste hvorledes den i 27 møysommelige år hadde stritt og strevd sammen med sin gamle husbond for å skaffe greven og presten og deinen hva deres var, og enda bjerge litt til husbehov, og når den nu visste at den hadde vært den oppoftende moder for 13 gode danske hester, så var den naiv nok til å tro at alt dette var noe av til rosen. Den er ikke på handlaten. Den er ikke på handlaten. Men jeg ser vel der, det er på en måte da, der har jo fortelleren projisert seg inn i hesten. Og det er en viss ironi i det, men det viktigste her er jo at han har identifisert seg
med kultivert tyr, kan man si, som da erindrer sin egen historie, og som gjør det da på en naturalistisk måte, kan man si. Den har strevet for overklassen, og så blir den jo da, når den endelig blir solgt, og solgt som oksekjøtt, så har vi fått sympati med den. Men denne projektionen inn i naturen, og sånn, det kan man ikke akkurat kalle naturalistisk. Og man kan godt si da at her ser man et grep som på topp i dag beholder i alt det jeg har lest om til 96, som har noe med erindring å gjøre. Og her er det jo da på en måte hestens erindring om seg selv, og ikke hovedpersonenes selvbeskuelse, sånn som vi finner i minner fra 93 og den gamle da fra 94. Men det er en gjennomgående trekk hos Pont Oppidan, at han besjeler natur, og han gjør historien levende som kollektiv erindring. Men at utgangspunktet vel kanskje er temmelig likt Ibsens, og også Kirkegaard, for som vi skal se, så er jo Pont Oppidan klar over at erindringen er svikefull, den er bedragerisk. Jeg kan vel hoppe til sitat 4 fra Høysang. Ja, unnskyld. Sitat 3 fra Høysang. Den menneskelige hukommelse er jo en temmelig upålitelig tjener. Det trenger til at kontrolleres og korrigeres. Som allerede Arkesilaus har bemerket, fantasien, den røver overlisteten hver dag, stjeler av erindringens skatte, og legger sine regnepenger i stedet. Og det er jo klart at Pont Oppidan beskriver ofte erindringen i naturmetaforer. Og i den grad man skal ta det alvorlig, at forfalskningsprosessen ettersom tiden går er en naturnødvendighet, så er klart at det vil være betingelse for hvor mye frigjøring mennesket vil kunne iverksette. Det vil være grensene for opplysning av selvbedraget. Og de to første sitater der, 1 og 2, der kan man se at da bruker han begge ganger naturmetaforikk om minnene. Den ene gangen i isbjørnen, et sentralt sted hvor han erindrer sin oppvekst og lengter tilbake fra Grønland, så er det et umotståelig vel der under mange års barsk og rastløse ferd hadde ligget liksom tilfrosset i hans inn. Altså tilfrosset og et umotståelig vel. Det er naturen velder opp. Og likeledes da, i spøkelser, når denne unge piken drar fra sitt barndomshjem, foreldrene er døde, og så skal hun til greven, så er det som en fugl flyver til sitt rede, vente hennes tanke tilbake til hennes barndom. Det er altså naturmetafor. Og det er klart at uansett da hvor refleksiv og opplyst man blir, så er det jo vanskelig da å komme utenom den naturprosessen. Og en lignende grense ser man jo hos Ibsen. Ibsen begynner jo i samfunnsdramatikken som en slags optimist, at vi kan finne det stedet hvor det traumatiske lå begravet, vi kan finne forbrytelsen, det stedet hvor det gikk galt, og så kan vi så å si tilstå det, og gå videre på en annen måte. Sånn at da kan erindringsprosessen føre til endring av handling. Og det tror Ibsen på, han tror på det i samfunnets støtter. Når Bernick innrømmer hva som skjedde i fortiden, så kan han stå frem og bekjenne offentlig, og så er det hele over. Og Ibsen tror på det i et dukkehjem, når Nora tilstår at hun har tatt opp dette lånet, skrevet farens underskrift falskt, og så videre for å redde Helmers liv, så kan det også gi en ny begynnelse. Men det er vel egentlig de to av samfunnsdramaene hvor han har et optimistisk forhold til fortiden, sånn at man kan så si at erindringsprosessen tar slutt, sånn at den kan føre til et endret handling. Mens for eksempel allerede i dette diktet Minnesmakt, som jeg har trykket opp på side 4 der i handouten, så er det jo omvendt. Der er
minne, en slags gjentakelsesplan. Det nærmest et... det ikke engang beskrevet hva dette minnet men det i hvert fall smertefullt, og hver gang denne smerten kommer, så må han dikte. Og vi får ikke vite hva smerten men vi får bare et bilde på den, at det gjør så vondt, som en, når en bjørn blir dressert til å danse, så fyres det opp under føttene på bjørnen, og så må den danse. Og på samme måte så må Ibsen danse med pennen, danse på verste føtter, hver gang han hører en gjenklang fra den tid. Men det jo ganske ubestemt, så det man kan ikke si at det noe alvorlig forsøk på å opparbeide fortiden for å bearbeide trømme. Og da blir han i stedet forfulgt av fortiden, i stedet for at han nyter fortiden på kirkegårds måte, sånn som han gjør i halvpresserne, da er det på en måte det. Den største lykke er å kunne erindre, for da man ikke avhengig av all verdens tilfeldighet og smuss og det uskjønne. Da kan man lage sin egen verden, men nå har dette slått om, så nå er det de onde, traumatiske, smertefulle minnene som forfølger ham. Man kan vel si det at det tendensen fra minnets makt, med et par unntak på begynnelsen av samfunnsdramatikken, som hovedtendensen hos Ibsen. Nå har allerede Gjengangere, som kommer i 1881, så ser vi jo at man kan godt si at fru Helene Alving der prøver å lage et falskt minne, som en liten kirkegårdianer, lage et monument som heter Kaptein Alvings minne, som idealisert og som da står i motsetning og skal dekke over det pinlige som har skjedd, men dette kirkegårdianske idealiseringsprosjektet sprekker. Og så kommer det da en dypere nødvendighet inn, og det jo da, skal vi si, hukommelse og erindring som arv. Arveligheten, og det da ikke bare syflisen, som Osvald Alving blir gal av, og som han har arvet fra sin far, men det også andre egenskaper, for man trodde jo på den tiden at ervervede egenskaper kunne nedarves. Og det står jo uttrykkelig i en bok som jeg ikke har truffet noen dansker som har lest, nemlig Carl Gjellerups Arvelighet og moral, som ble publisert i september 1881, samme måneden som von Kampenland debuterte. Der sier han jo at den frie vilje er en fiksjon på lik linje med en varulv, og at ervervede egenskaper kan nedarves. Og det jo grunnen til at naturalismen legger så stor vekt på handlinger, at hvis man handler godt, så vil dette sette seg i nervesystemet, og dermed så vil ens avkom kunne bli ekstremt mye bedre enn forrige generasjon. Men derimot, hvis man en fordervet person, så vil det også da smitte over på børnene. Så det jo da arbeidsteoriens, den tidens arbeidsteoris, opptolkning av Bibelen og det greske skjebnedrama, og så videre. Men poenget her at fra og med Gjengangere, så er det nesten ikke mulig, kanskje med et unntak for fluen fra havet, at erindringen kan endre handling og frigjøre og opplyse individet. Og det et uttrykkelig da oppgitt i byggmester Solnes, så vet vi ikke engang om det som skjedde i Lysanger virkelig skjedde mellom byggmesteren og Hildevanger, eller ikke. Og i Hedda Gabler så får vi nok vite litt av fortiden, men under ingen omstendighet er det slik at en opparbeidelse av fortiden kunne da endre aktørenes, for eksempel Hedda Gablers, handling. Og heller ikke i Rosmer Scholl, så blir jo da død og destruksjon på en måte resultatet av at veien til fortiden ikke lenger er en vei til frigjøring. Jeg tror at Ibsen er jo mye mer pessimistisk når det gjelder fortidens grep om mennesket enn det von Kampenland i det samme tidsrom. Sånn at for von Kampenland så er det hele tiden snakk om å overvinne erindringen. Og hvis jeg hopper helt til slutten her, altså som konklusjonen på minner, og tar det siste først,
så er jo da den litt forhastede konklusjonen til jeg fortelleren, etter min oppfatning, det er jo da at han skal la det glemte være glemt, og at det å erindre er en flukt inn i forgangenhetens gjenferdsverden. Sånn at han legger ekstremt vekt på handling, og mener da at, at han har fått en forsmak på hvordan det er å bli gammel, at det, det er bare når man blir gammel at man lever i erindringen. Det sa vel Kirkegaard også, at det ungdommen husker, mens oldingen erindrer. Men det spørsmålet om man ikke kaster barnet ut med barnevannet der. Han flykter fra erindringen fullstendig, og påkaller solen, og skal av sted. Og det er nærmest, jeg leser det som en parodisk nietzscheanisme. Selv ikke Nietzsche går jo så langt i for eksempel historiens nytte, hvor han kritiserer overdreven opptatthet av fortiden, og betoner glemselen som en sunnhetsfaktor for mennesket, så sier han jo ikke det at mennesket skal leve som slik Rousseau beskrev menneske i naturtilstanden, uten hukommelse. Selger sengen sin om morgenen og vet ikke hvor det skal legge seg om kvelden, som Rousseau skriver. Det sier vel ikke Nietzsche. Sånn at det er for drastisk, og det som jeg kanskje savner hos von Poppidan, det er jo en slags avveining av forholdet mellom erindring og handling. For det er jo ikke noe tvil om at erindringen er kanskje det viktigste gestaltningsprinsippet hos von Poppidan. Høysang er jo en erindringsroman. Minner er en erindringsroman. Den gamle Adam er en erindringsroman, og så videre. Og når han da jeg-fortelleren har skrevet seg ferdig, ja vel, så er de ferdige med de erindringene, men er de da ferdige med erindringen som sådan? Og det er et problem. Jeg tror vi skal se på det han sier om, om den første kjærlighet. Skal vi se. Ja. Der har han vel på en måte et erindringsbegrep som er en litt annen karakter, og som er i pakt med tiden, som gjør han til, skal vi si, typisk europeer. Det er altså sitat 9. Han har jo lært av Kierkegaard, hvis han ikke har funnet det på selv, at den første kjærlighet er spesiell i forhold til alle andre. Men så sier han jo da at vi aner det blott ikke selv, fordi vi tror som eget glemt og dødt, som enda fører en usporlig spøkelsestilværelse i alle våre tanker og følelser, og får oss til å begå handlinger for hvilke vi ikke formår at gjøre oss til regnskap, og som forferder oss fordi vi tror at være under en fremmed byges herre. Og det spørsmålet er da om, om det ikke er slik at det er en del av disse, det vi har opplevd, som fører en usporlig spøkelsestilværelse i alle våre tanker og følelser, som da i prinsippet ikke kan gjøres til forestilling. Fordi Treschow og Silbern og Monrad og Ibsen og Kierkegaard, alle sammen, de forutsatte jo at erindringen var noe man så foran sitt indre øye. Men akkurat det er det som blir problematisk med de nye teoriene om hukommelse, som kommer da i kjølvannet av evolusjonsteorien. Da sier jo for eksempel Ribot i Hukommelsens sykdommer, som ble oversatt til dansk i 1952, at mesteparten av det vi husker, det kan vi ikke forestille oss. Det ligger da i håndbevegelser, i innlærte praksiser, som ikke er forestilling, men som er alt det vi er, som vi ikke kan forestille oss. Og man kan jo si at Helene Alving i annen akt av gjengangere, hvor hun utvikler dette gjengangerbegrepet, eller allmenngjør gjengangerbegrepet, hvor hun sier at vi er så forferdelig lyssky, lysredde alle sammen, og det sniker seg gjengangere ut overalt. Det er ikke bare det vi arvet fra far og mor, men når vi åpner en avis, så kravler gjengangerne ut mellom linjene, og vi kan ikke befri oss fra dem.
Men der sånn så kan det jo virke som om, skal vi si, hun har et, ja, kunne ha et fordomsbegrep, à la Gadamer for eksempel, bare at hun ser litt mer negativt på fordommene. Og hun har ikke noe sånn særlig velutviklet teori, kan man si, om om det er mulig i det hele tatt, og under hvilke betingelser, å erkjenne disse fordommene. Men, og det har ikke Pontoppidan heller. Pontoppidan har ingen klar noe sted i det han skriver fram til 605, til og med 605, om hvorvidt disse spøkelsene kan, skal vi si, om man kan bedrive en eksorsisme, og en vellykket eksorsisme med disse spøkelsene. Så at av og til så ønsker han seg da at erindringen skal helt bort, men av og til så sier han da at spøkelsene de føler en ubevisst tilværelse i oss. Og det ikke særlig utarbeidet, og han har heller ikke noen særlig presis teori om forholdet mellom fantasi og hukommelse. I minner så stiller han spørsmålet der, det tatt med i sitat 11, så stiller han spørsmålet da, er det noe som egentlig har skjedd, eller er det fantasi? Men da prøver han i hvert fall å tilkalle objektive belegg. Han tilkaller adjunkt en gammel lærer for å finne ut om det er en erindringshallusinasjon eller om det er noe som virkelig har skjedd. Så han har jo tilløp til kildekritikk, og han uttrykker seg flere steder slik som at erindringen er upålitelig, men han angir ikke noen betingelser for når erindringen er pålitelig eller ikke. En annen påfallende ting er jo at erindringen ofte kretser om moren, som da alltid projiseres over på naturen, enten det er i første bind av Det forjettede land, eller det er andre steder, for eksempel i Vilt, så projiseres jo erindringen om den han elsker i København, over på naturen, i sitat 5. Og han dikter om naturen etter den han elsker. Og der kan man vel si at uavhengig av Kirkegård, så har vi her et tilfelle av gjentagelse av en erindring. Han døper om Skålsøen til Almas øye, og en liten pynt som forgylles av aftensolen til en jomfrulokk, og så videre. Og det viser seg jo flere ganger at noen av disse minnene, de virker motvirker handling. Plutselig når han skal nærme seg denne sjømannskona, som er gressenke i Vilt, så dukker erindringen om moren opp, og da må han kaste vekk denne erindringen for å kunne handle. Jeg rystet det tross i alle sentimentale tanker av meg, og steg opp imot hytten. Og likeledes da, i nummer 7, også fra Vilt, så tenker han på sine gamle tanter, og så, slår de over i sin motsetning, disse erindringene, og så blir han foran igjen en impetus til å ville forføre da, denne sjømannskolen. Jeg ble så rasende ved å tenke på at jeg er min dumhet at jeg hadde lavet dette lekkestykket litt slippe meg av henne. Men det begynner altså med en erindring om tantene, og at han må slippe unna tantene. Og der er det jo en kontrastvirkning da, at han skal handle i motsetning til erindring. Og der er det jo problemet med forholdet mellom gjentagelse og erindring, kan man si. Ytterst konkret, å kvitte seg med tantene og moren, og finne den elskede i handling. Så det er vel omtrent det nærmeste man kommer, men ettersom jeg skjønner, så blir jo Pontoppidan mer og mer pessimistisk, og den Ibsen som han da kanskje litt arrogant forkaster i sine brev på 80- og særlig 90-tallet, da blir han på en måte innhentet av Ibsens pessimisme og levende død i det.
trilogi, kunne man si da, fra Når vi døde vågner, og Jon Gabriel Borkmann, og eventuelt Lille Eyolf, så jo allerede i Villanden, så sto jo tiden stille, der inne på Mørkeloftet, og det jo på en måte der Ibsen ender opp. Det ikke noen måte å unnslippe en levende dødhet på, et fortidsopptatt liv, annet enn i døden. Og det gjelder vel både Rybeck i Når vi døde vågner, og Jon Gabriel Borkmann og Bymester Solnes og andre hos Ibsen. Og det kan vel virke da som om kontaktprotokollen blir innhentet mer og mer av en ibsensk fortidsdeterminisme. Og det vel der, skal si, at Kierkegaards, for å komme en kommentar til, til Børge sa, at denne nødvendigheten, altså at for Kierkegaards er eksistensen en syntese av mulighet og nødvendighet, men så kan man spørre seg, hva denne nødvendigheten hos Kierkegaard? Og det jo klart at i løpet av evolusjonismen og naturalismen, så blir jo nødvendigheten helt omdefinert. Og en del av denne nødvendigheten, det jo da arvelighet og arvelig determinisme, som en opplagt del av betingelse for Ibsens pessimisme. Sånn at, og da hjelper det ikke med noe patetisk valg og muligheter og så videre. Og selv om man da klarer å kanalisere fortidige ulykke og traumer i idealiserte kirkegårdske erindringer, så ligger det en dypere arvemessig nødvendighet, også da summen av alle de opplevelser som man ikke kan tematisere, som man ikke kan kalle fram for sin forestilling, de vil også determinere en arv eller ikke, og det gjør det umulig med noen slags totalfrigjøring. Og det jeg prøver å kretse inn nå, det altså da betingelsene for frigjøring. Kristendom eller ikke, borgerlig patriarkalsk undertrykkelse eller ikke, så det jo da slike grenser for opplysning. Som jo Brandes ikke hadde øye for da han lanserte det moderne gjennombruddet i 1971. Det var jo, da trodde han jo alt for mye på tanken og rasjonaliteten, og at det kunne en tankemessig gjennomlysning var nok for å endre handling, og så blir man jo da, og ikke minst i kjølvannet av opplysningens vitenskapelige undersøkelser, så blir man jo klar over at så enkelt det ikke, fordi det rett og slett ikke tilgjengelig for rasjonell undersøkelse. Og det tror jeg vel altså da Pompopidan etter hvert oppdager, mens Ibsen var før ute. Og dermed så har jeg da hevnet meg på Pompopidans strenge uttalelser. Og her vil jeg klage utført. Takk.